Landet, det var plutselig 3-4 stykker. Uff, du ser at du ser order. Hjørnet, noen som har forslag til order. Nicky! Du, de går mot B på høyre siden, Brette. Hold the objective! Høyre siden folk, det er bra. Nei! Eller, ja, det var... Nei, men det er tatt her. Ok. Her får dere linken til striven. Godt må game i oss. Nei! Redan toget! Hvor fort det gikk da! Ja, men det er ikke så rart at vi har drevet det jo helt tilbake. Nei, men har ikke kommet seg til det. Så det var jo ikke noen som kom på det. Ok, vi går på delta nå. Sprenge, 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 sprenge. Det er noen på det her, ja. Jeg er på tur. Defend this objective! Jeg er på vei, jeg også. A flametrooper kit is available near your location. Our objective! Det var det rareste vi gjorde borti. Plutselig så var jeg 15 meter tilbake. Nå er det lag. Hold asken, hva får du det? Og så... We have lost objective Freddy. Hva er det som skjer bakover her nå? Hva i helvete? Det legger seg bare rakker du nå. Å, shit! Oi, døve! Det var tre stykker av der. Men det er med brua. Hvor? Der? På det. Hva i brua? Faen! Smakter på den legger? Å, helt vanvittig! Skjønner du. Ja, men vi har hørt at jeg legger at jeg har desken tutte vi var på rommet, siden vi går på F. Det var fint litt av, tror du det? Vi tror det. Vanvittig lag, da? Ja, jeg hører det. Du skulle... Du... Ja. Du skulle lagge på det. Jeg kommer med faen ikke frem til den jævla lampa, vet du? Det verker som nettet. Det er noe rart med nettet, dette. 10 meter, hva er det? Det verker som det er noe med nettet, dette. Hæ? Så, hva faen? Det, du lagger som bare den i T-som. Noe så vanvittig. Du har... Må slutte å skrive med på noe samtidig som gamer. Oi! Vet du hva? Det... Hæ? Det er en sjokke... Nei, du har package loss som bare F og så Ghost. Ja, jeg ser det. Du kommer sikkert til å ryke snart. Det lyser rødt over hele greia nå. Det er en med hagle på alfa. Ja, men altså, jeg ser jo faktisk at linja mi er jo normal. Merkelig opplegg. Det høres ikke sånn ut. Men det har vært... Det har vært... Vi har tatt objektivet da. Det har vært sånn noe i dag, faktisk. Men... Er det fullt, eller? Det er fint plass på server. Nei, jeg tror ikke det er fint. Å, jævlig bak, altså. Men overalt. Spåna en fyr på noen også. Ja, jeg så 5 stykker. Den spåner jo hele serveren der. Bestraffa! Bil på F! Jeg er på vei på F nå. Men hva er en av bilen da, Bernd? Han står på venstresida, og så kommer det en dude på venstresida der nede om statuen, eller hva er det for noe? To stykker på venstresida av statuen. Kom igjen da. Slått og kutt. En ned. Feltkanon, får du vinn? Ja, du kan ikke si. Vi spåner igjen, nei. Faen, det er altså. 3-5. Først. Seriøst, det er poker Joanna. Det står fail to join the server. What? Ja. Ja, det vil jeg ikke se. Men her er det noe. Rett mot vekter. Ja, det var det. Hestrøven! Er det altså DDoS en av serveren din, eller? Nei, det funker godt, det her. Jeg merker ikke noen forskjeller igjen, jeg. Det er opp meg. Det er unormal høy ting, i hvert fall. Hæ? Det er i hvert fall ikke noe unormal høy ting. Nå fikk jeg opp no slots available, altså. Ja, det er plass på serveren, så det holder etter, da. Altså... Bil på F. Bil! Kristian, tomme opp! Nei, jeg kommer ikke, altså. Næs. We have taken objective apples. Ja, men er det ledig på deres side? Ja, det er masse plass her. Ja, det er masse plass her. Spawna på D, spawna på D, gå mot C, mot C. Nei, men jeg kommer ikke inn uansett. Ikke vanskelig, ja.
merkelig greie. Det god plass på en server. Det jo ikke fullfallig i det hele tatt. Nei, jeg vet ikke. Jeg må røre etter andre muffins. Noen andre etterpå finner en annen server. Ja, jeg tror det. Ja, for det etter andre mystifistisk. Skal vi ta operations, da? Nå kommer jeg inn. Da tar vi operations. Jeg livet party, og da kommer jeg inn. Ja, det er buggy. Ja, faktisk. Der har du noe. Det var, hvis du joiner party, så kan du få problemer. Ja, og nå joiner jeg party igjen, og da vil den ikke joine serveren igjen. Nei, det. Folk, i et hashtag, er villig for det. Folk oppe i bygningen her. Hvordan? På Foxtrot fortsatt noe, eller? Vi tok en. Kom på C, kom på C! Det er inntil på... Kom ned under brua på C. Da bare joiner jeg dere, altså. Vet du hva? Det er helt jævlig rart. Jeg har faktisk ikke gjort noe så helst. Fuck! Jeg gikk igjen sånn en kanon eller noe, og fikk ikke bevegende i det hele tatt. Kan få oss med at svotten av det legg, eller? Nå blir det kaos med alt snakke. Jeg har decketlås og alt mulig rart her nå. Du er nå squadleader, ja. Fanselig. Men det står reserving slot står her nå. Ja, det er jo masse plass her da. Da er du i kø, men den prøver å queue det etter bort her. Jeg har til og med livet party, liksom. Det er Asken Ghost. Her er det varmt om øren. Noe vanvittig. Granat, ja. Jeg har den i pegne eventyr, ja. Ja. Nå skal jeg kose meg med saltstenger. Da får du gå på den da. Cassidy objective. Fy faen! Pass dem! Fader også! Det er hvor mange flere vi er. De er 22. Vi er jo 10 mer enn dem. Ja, men likevel så klarer jeg ikke å ta dem. Takk. Jeg synes det er... Jeg synes det er rart at det ikke er opp til Asken. Blant av. Jeg synes det er rart at det ikke blir sånn auto... Får vi den hjelpen her? Nei, men i helsikken! Kom han ifra! Det legger jo så bare faen her. Ja. Har du prøvd å restarte PC? Ja, den har vært av før jeg startet å spille her. Ja, men da så. Men du hadde jo packageless i sted. Kan det være ruten din da? Ja, det spørs da. Kanskje vi kan ta sånn og ta meg en liten 5 minutter etterpå nå, så restarte ruten min. Koster lite å sjekke den der ruten. Ja. Nei, jeg vet at det er et problem der. Telenor, vet du. Det kommer med ruta nå. Ja, nettopp. Det kjennes som det er lagd litt overalt her. It's not a bug, it's a future. Ja, nettopp. Nei, men jeg tenker, jeg vet ikke hva, gutta. Jeg bare hopper ut av spillere. Jeg hopper og dingler i alle retninger. Jeg tror jeg bare avslutter her, og så kommer jeg inn etter. Ja. Det hjelper litt i hvert fall. Åh, det var å springe inn i løvet solegget. Nei, var det mye folk borti platen her? Jo, det var mye det. Takk. Takk. Hva er det som skjer borte hos deg, Bernd? Åh, shit, bakfra! Så det flammer og dritt overalt. Åh, her er det Bernd som ser ut. Det er det sablet til liv. Jeg sender liv. Ja, nettopp. I link til hva da, Ole? Streamen. Livestreamen. Du må gå på andre siden her, ja. Hva er det her som flere Tory-car der som blir healet? Vi må prøve å få til det. Hva? Join ny server. Ja. Hva gjør det etterpå? Bra.
gjør for den matchen først. Ja. Men, men hvis alle bare joiner den samme party, da har vi kanskje fått 10 et party, har vi ikke? Ja, precis. Det noe bra med det. Og så tar en av dere som ikke på server nå og joiner en operations server, og da får vi muligheten til å joine, for da får vi på melding som sier there's a game ready for you. Ja, operations, det tror jeg er noen ting server rappelig på. Vet du, i senga spiller Ole. Ja. For å si jeg sover, så... Rommet er såpass lite at jeg har ikke plass til noe fullt eller noe. Fordi jeg bor her midlertidig. Ole Kristian. Åh, herregud. Ole. Ja. Hvordan klarer du å ligge i senga og spille? Du funker det. Har du aldri vært tenåring, Ole? Nei, men jeg lå ikke i sengen og spennet. Jeg lå i sengen og rukket. Vi hører det, vi klubber over en lavskar. Nei, grunnen til at jeg sitter i senga, det er fordi at rommet er såpass lite at jeg får ikke fulgt eller noen ting her. For jeg bor her bare med litt i det. Ja, jeg tror ikke vi skal hive oss på flamme 8, da skal vi ha flamme. Du får ikke pult på rommet. Det, det känns som det är någonting fel med servern för att det är mycket lite folk på den. Nej, men det är ju därför vi skulle byta server. Ja. Vi spelar så. Vi spelar, vi är snart färdig med runda här. Åtta, ska jag kalla smäck. Nå kommer jag. Det händer, det sker i kriget. Men Ole, det är inte du som streamar. Alla andra där vill säga att de sitter i sängen och gamer. Det är tydligvis inte det ens. Det er bedre enn jeg synes det er deilig å sitte her i Oakland. Det er fredag, men han er ung, så det er lenge til å sitte i senga. Okay. Det er bare å kose seg. Og i tillegg så er jeg ikke fast nå. Kjem med kula ut at jeg... Adolan, hører du susen? Det er for grunløkken på tøyen, det ble sånn. Ja. Grunløkken, eller tøyen, eller et eller annet. Oslo-området. Ja, det, var, det er nesten så gærlig. Ja, han bor sikkert på Høving. Vi har kommet seg bak oss igjen, Høving, så Beryk. Sa brura. Du, Dolan, hvor du bor? Sa brura. Tønsberg. Åtta! Det er jo klart. Nøttere, eller Tønsberg. Du er lokalsyn til hele landet, eller? Nei, kjent over da. Får jeg si fra hvor det er verdt det? Nei, Nøttere er ikke... Nei, det er på en måte nabokommunen på Tønsberg, så... Ok, ja. Det er ikke så kjent. Ikke så kjent. Nei, bor du i Tønsberg, faktisk? Ja, ja. Kult. Bøtt av Kilden. Og hvor? Kilden. Kilden? Ja. Som i kinoen? Ja. Ja, ja. Der var jeg og skrevet meg før, ass. På Kilden kino? Ja, han ligger under senga og drekk cola, har du sett? En halv liter cola. Fy faen, da du gamer, ass. Ja, jeg er gamer. Det hender du finner en gamer i gang. Jeg sitter og ser på min egen stream bare for å se om det er lag, liksom. Eller bare for å få med deg i gyr. Nei, da har du jo ekko igjen. Nei. Ja, de har det skjedd. De har gått rundt oss igjen. Tids. Men skal vi bytte server? Jo, vi ser på tur. Men, hvem av dere er det som ikke er in-game nå? Hvem skal jeg joine på? Ingen enn! Ingen enn! Hvem er det som ikke er på server nå? Brunnavar. Hvis du finner en finne operations, og så bare trykker join, fordi når du joiner, så får vi... Ja, men vanlig spiller jeg kun hardcore. Det blir for vanskelig for dem, du vet det. Det finnes ingen hardcore, så du kan ikke lure oss det. Exakt. Nei, det stemmer. Det er ikke kommet enda. That's hardcore. Men kan vi lage lobbies fra forskjellige squads sånn, så det ikke blir så kaos når vi skal call out hvordan folk er i forhold til de andre? Det blir så vanskelig å høre, liksom. Ja, for jeg er på en måte i squad med én person, tror jeg. Eller... Ja, vi driver jo nå, og så lager vi party. Hvis jeg lemner gruppen her som er Bernt, nullstiller alt ihop, ja. Ja, vi kan gjøre det. Hvem? Dere? Ja? Jeg fikk en battlepack av å ikke gjøre en dritt. Ja, bra jobba. Deilig da, deilig. Det er fredag, og livet er godt. Det er bra om noen joiner som jeg har på lista. Jeg har Nicky, jeg har... Hvilke har jeg her? Vi fjerner alltid nå. Vi skal gå ut herifra når vi får... sånn. Quit. Jeg har ingen, yes. Så jeg trenger virkelig bare at... Det er kun... ja, ja du, men du joiner her på en
DICE-server nu, ska vi se. Party. Ja, ska jag... Åh, jag må nu se. Nå, rosit! Nicky, invite to party, och så har vi supervillig invite to party. Resten har jag väl inte. Jag kan join. Nicky, ja, bara join på han, så är det gött. Tom! Då blir jag med. Men det var nästan 10 platser ledig där, så... Ja. Då tror jag jag ska joina. Ja, det har varit något som skedde i vart fall. Men har du fått det som censur-blockware-program då, Nicky? Nej. Du vet någon gala kommer ut i Votsörd med klipp så mycket att censur blockware program. Ja. Men jag tänker ett nytt headset till någon som har några sponsor headset att ge mig. Vet inte kan Roy ha liggande. Han har det mesta. Nej, jag har inte ganska tappar, men en Roy kanske kan ha liggande på rören utan att de ska garantera det. Då är det Q-pad. Jag tränger ett Q-pad 1339 som jag har som är slitet. Oj, ja det tror jag inte vi har. Nej, det... Og hadde man det, så ville han ikke gi bort det nå. Jeg får ikke joina, ja, altså. Hæ? Jeg prøver å join meg, da. Jeg gjør det. Hva i granskogen? Var det Fox som bare serbel på feil? Ja, da... Ja. Da hang hele launcheren min seg, i hvert fall. Ja, akkurat det skjedde meg også. Og svart bakgrunn og... Oh, ja. Det er nok så at det DDoS for skiten enda. Det ble svart opp meg, men det kom seg etter kvart opp meg. Ja, der oppe er jeg in-game, faktisk. Kjem etter deg, punnene. Ja. Hvem var det som trengte headset? Supervillig, var det ikke det? Jo, supervillig. Mm. Men Logitech-headsetet er helt rått. Ellers har ikke jeg har ikke noe å gi bort, men hvis du har lite kroner å bruke, men trenger et decent headset, så anbefaler jeg Sane sin virtuelle 5M-headset. De koster veldig lite og gir masse guffer for noen på 100 lapper. Nei, dæven og stikker. Willi, fikk du han? Så irriterende. Jeg fikk kniva en, eller øksa en, og... Ja, jeg så det. De fikk det. Blink ut. Nei, det her går jo... Ville nøkken, vet du. Det er jo sånn dumt at det... Ja, nei, det er håpløst. Det er venneopplegg, og det er styret der, ja. Det er veldig dårlig, faktisk. Nei, men de må få ordnet sånn at det er likt. Veldig dårlig.